Og noen er bare lesen for at jeg gikk i luftrommet. Eller kanskje mamma skal komme. Her er det første måltidet ever på de små kronvalervalpene. Det er selvfølgelig robur valpfoder. Ser ut til at det faller i smak. Selv om det blir litt klet og søl, og at noen tenker at det er et badkar jeg har satt ned. Men søte er de. Noen har ikke fattet helt at det er maten, mens noen ser ut til å hogge inn på reelt. Morsan er her, så nå forsøker de å klatre over. En liten arisak. Her er det noen som fremdeles vil ha mammaen sin. Mamma steder. Dette var en trevlig steding. Og så en liten melkeskvett sånn på maten. Ingenting er vel bedre enn det. Etter maten. Når man har jobbet så hardt og fått mat for første gang i sitt liv. Takk for meg. Og så etter sitt første måltid med robur valpfoder. Litt mjølk på maten. Så börjar de att bli ganska lugna och nöjda.